altså, vi blir kanskje litt overrasket hvordan Danmark spiller i første omgang. De har gått over til å spille litt mer aggressivt spill og forsjekke oss, og vi gjør en del dumme feil som skal gjøre at de går opp i 2-0. Nå henter vi jo i og for seg opp det igjen, men vi gjør for mye sånn småfeil, og det blir man straffet hardt for i hockeyen som er nå. Jeg synes første periode er jevn, er det 2-2, og så klarer vi ikke å score noen mål i annen periode til tross for et stort overtak. Det var litt synd, og vi har jo 3-2 og har full kontroll, og vi styrer i tredje periode, men slurvefeil gjør at Danmark kommer inn i kampen igjen, så alt i alt så bør vi vinne denne kampen her, men blir straffet for personlige feil. Nei, jeg synes hele rekka vår egentlig spiller ganske bra. Vi skaper mye sjanser, og at jeg får sette to, det er vel, kan jeg takke de gutta som sendte pucken til meg egentlig, for dem, første er Olim som spiller meg, og det er egentlig bare trykket til, og det andre er, får jeg veldig god tid å sikte rett foran mål, så takke dem for det, og jeg synes vi jobber bra, det gjør vi egentlig hele laget, så det er bare de der små tingene som gjør at vi slipper en mål, som vi må prøve å rette til i morgen. Holt går av med skade etter 10 minutter. Hvordan er situasjonen med han? Nei, jeg håper Holt er tilbake i morgen. Ta en MR på formiddagen i morgen og se om kneet er bra. Men ja, jeg tror det skal gå bra, men det får høre med legen nå. Men jeg håper at det skal gå bra til at han er klar i morgen. Hva må dere forandre på for å slå Danmark i morgen? Nei, vi må bare ta bort de feilene vi gjør i egen zone, så har vi bra kontroll på kampen. Og det nytter ikke på det nivået her å gi bort noe mål. Nei, altså det er å ikke gjøre de feilene, for å si det sånn. Det er egentlig det som er tingen. Altså, det er der vi slipper inn målet på at vi gjør litt enkle feil. Og Danmark er effektive der. Og jeg synes etter første periode at vi tar egentlig over matchen og har ganske god kontroll. Men det holder ikke hele veien inn, og det er litt synd. Danmark har flere spillere som er i Nord-Amerika og spiller i NHL nå, som ikke er med. Og mange vil kalle det et B-preget landslag de stiller her denne helgen. Hva for et utbytte har Norge av å spille en sånn treningskamp som dette? Nei, Danmark har jo vært i A-pulja siden 2002, så det er en motstander som det har vært jevne kamper mot bestandig, og det er i dag også. Så det er en solid hockeynasjon, og det viser jo også det at de har 9 spillere i Nord-Amerika og spillere i NHL som er veldig toneangivende på sine lag, så det er en hockeynasjon som er på vei opp og satser og få fram har hatt et godt landslag i mange år. Nei, de gjør det veldig bra. Sondre debuterte da, gjør en solid innsats. Selvfølgelig litt nervøs, så det er normalt i første kampen. Og alt i alt så gjør laget en bra innsats. Det er mange som har en stor overgang fra Gateligaen og trenger én kamp, så får vi se om du kan gjøre det enda bedre i morgen. Lykke til. Takk for det.